Einer, komm an. Einer, komm. So. Einer, komm. Skal vi gå i parken? Kom da. Så. Kom hit. Einar. Hæ? Skal vi gå i parken da? Hæ? Kom da. Kom da. Hæ? Skal vi gå hjem i stedet for da? Vil du hjem? Hæ? Vil du hjem, Einar? Vil ikke du være ute? Kom da. Einar, kom an. Nå går vi. Da. Einar, vil ikke du hjem da? Hæ? Streker du i dag også? Hæ? I går ville du hjem, og i dag vil ikke du hjem. Kom an. Kom da! Du, ditt sta beist. Du er alt for sta. Hva vil du da? Hæ? Hva du vil da? Vil du leke? Hæ? Vil du leke, Einar? Ikke vær så sur da. Smil da! Smil da, Einar! Smil da!